Hva karakteriserer mennesker med et fundamentalistisk tankesett? Punkt 1. Sterkt autoritær oppdragelse med patriarkalsk og hierarkisk struktur, og basisen er kulturell. Punkt 2. Den kulturelt baserte strukturen forsterkes gjennom religiøs indoktrinering, som dels skjer i hjemmene, dels på de religiøse barneskolene. Og i den sammenheng er nok repetisjonselementet en vesentlig faktor. Sterk påvirkning i ung alder av både kulturelle og religiøse faktorer er en forutsetning for underkastelse og aksept av hva alt det legitime autoriteter sier er til det beste for en selv og for alle andre mennesker. Hovedproblemet er ikke religion, hva enten vi snakker om fundamentalistisk islam eller fundamentalistisk kristendom. Hovedproblemet er det kulturelle grunnlaget, det autoritære, det hierarkiske og det patriarkalske. Med en mer demokratisk oppdragelse med vekt på å utvikle en kritisk livs- og verdensanskuelse, vil det aldri være mulig for noen religion å hjernevaske mennesket. Det er på dette punktet innsatsen må settes inn, å utvikle en vitebegjærlig oppdragelseskultur som aldri tar noen sannhet for gitt. Og det er det religiøse fundamentalister frykter. Og det er blant annet derfor at en del innvandrergrupper er livredd for at deres barn skal bli for norske. Å bli for norsk er et spørsmål om å miste makt, og maktbasisen er bygget på et sett av æresbegreper, på de autoritære og patriarkalske strukturene og på det hierarkiske tankekonseptet. Endres disse strukturene, så endres også religionstolkningen.